Starten var at jeg fikk en telefon fra Even om vi hadde noe å bidra med til av brannvernutstyr til Ukraina. Da heiv vi oss rundt og er i ferd med å få en ny brannbil. Og samtidig et samarbeid med Grenland brannvesen. Dette er jo en reservebil, så nå har vi felles reservebil med Grenland brannvesen. Derfor blir den til overs. Og alle har bidratt til at dette skal gå i orden. Og vi håper at det blir en bra bil til Ukraina. Det må jeg si at vi i Norsk-Ukrainsk brann- og ambulansestøtte på vegne av de kollegaene vi har i Ukraina som kommer til å bruke den bilen her sånn, så takker vi veldig for at vi får muligheten til det her sånn. Det er dette som gjør vår jobb mulig. Vi er en veldedig organisasjon som spør Brann-Norge, spør Beredskaps-Norge om hva som er mulighet for å få til nedover. Og den gangen her sånn, så skal denne bilen kjøres sammen med, tror jeg, mer enn 1800 biler fra Norge, gjennom Polen og inn i Ukraina. Så i løpet av en måned så er den her i hendene på en ukrainsk brannmann. Dette er en veldig, veldig bra bil, fordi at den har alt mekanisk, så det her er lett å forstå for en brannmann. Det er gode brannfolk der nede, men vi slipper problematikken med all automatikk som kan gå i stykker. Så hjertelig takk skal dere ha. Hjertelig takk skal dere ha. Denne bilen skal jeg kjøre til Ukraina. Tusen takk.